Prinsessen på erten. Prinsessen på erten. Det var en gang en prins som ville finne en prinsesse. Han var i mange land, og han traff mange prinsesser. De var alle svært vakre, men han syntes alltid det var noe galt med dem. Selv om prinsessene gjerne ville hilse på dem. En kveld ble det et forferdelig. Hvem er det som kommer på besøk? God kveld. Kongen visste ikke riktig om han skulle slippe piken inn. Han kjente henne jo slett ikke. Men nå var det. Mens prinsessen satt ved peisen og snakket. Først. Nå sendte hun bud etter 20 madrasser og la dem opp på erten. Men hun var ikke ferdig ennå. Hun tok også 20 myke dyner og la dem oppå madrassene. Det ble en kjempehøy haug. Der skulle prinsessen få ligge om natten. Slik, sa dronningen til seg selv. La. Dronningen hentet prinsessen. Prinsessen la seg med det samme, men først. Da prinsessen kom for å spise frokost. Hun viste ham den ene. Han la seg straks. Kongen og dronningen ble svært glade. Nå kunne de holde et stort bryllup for prinsen og prinsessen. Festen varte i 3 dager, og slottet var fullt av gjester. 3 av prinsessene som prinsen hadde møtt på reisene sine, kom også, og da de hørte om sengen og erten, ble de helt grønne av misunnelse. Pøh, for noe tull! Jeg er da også en. Den lille grønne erten som den ekte prinsessen hadde sovet på, ble lagt på rød fløyel i et fint glasskap. Nå kunne folk komme og se på den og høre historien om hvordan prinsen fant sin egen ekte prinsesse. Snipp, snapp, snute, så var det eventyret ute.